Hei, velkommen til Dress med Takas. Som vanlig så er jeg ute på farten, så da blir det en liten omtale. Denne gangen skal det handle om et spill fra Russland, fra Riot Games, Best Russian Games Series. Så dette er altså det beste de har tilby, eller noe av det beste. Det heter The Kingdom of Crusaders, og det er en utvidelse av Kingdoms of Crusaders. Dette er Ordnance. Da sjekker vi ut hva dette kan tilby eller tilføye til originale spillet. Originalspillet har, som sagt, eller tidligere sagt da, noen taler for det, at det var som bob-bob-spill, kunne vært litt dypere. Så da sjekker vi ut det her, kanskje det er oppe. Det første jeg legger merke til, det at esken er ganske liten, og det vil si at den er portabel, lett å ha med seg. Det andre du bør merke dette, det er at... Ja, det er ikke det, akkurat det jeg prøver å poengtere over til sted. Det får ikke ut så lett. Ikke uten kamp, og disse her bøyer seg lett, og jeg lærte det greit nok, men ja. Det er det veldig... Det er litt sånn tungvint, er det mer nå? Ja, det er noe med. Ja, bare klar med. Litt sånn tungvint, fordi disse hakkene her, de, oi. De fester seg da oppi eska, oi sånn. Det er jo litt vanlig med utvidelser da, det er at kortene har litt sånn forskjellige ikoner eller noe for å differensiere utvidelse med ikke-utvidelse. I tilfellet her, så er det på den siden. Du ser kanskje ikke, men det er gult, og så er det sølv. Her er det egentlig ingenting som sier at dette er utvidelsekort, mens her. Så er det forskjell på fargerne, og det kan være litt sånn avslørende når du ser hele tiden baksiden på hånden til motspilleren din. Og ja, han har et utvidelsekort, det kan være et bonuskort eller ikke. Så det er litt dumt at de har forskjellige baksider. Kortene får ganske fine da. Skal vi se om vi får litt mer fokus. Takk. Flotte motiver, eller en ridder, har du utvidelsekortene. Litt mer gult. Og så har vi andre sider. Da har du veldig mange unike motiver fra den perioden da. Det er skikkelig stilig, synes jeg. Det lager litt mer flavor, det var et liktet, kanskje. Så her har vi enda med krig, og her har vi noe faktisk sånn rambok, eller katapult. Og litt skjulte krig, så det er veldig fint spill utseendemessig. Så i begynnelsen så trekker alle opp 6 kort på hånd. Så det er helt vanlig kort, det er utvidelse. Det er utvidelse, og de andre vet ikke om utvidelse, for det er snur på andre siden. Jo, det var et par utvidelsekort faktisk. Så, det man gjør på turen sin, det er å spille ned et kort på en av disse 5 stonene. De er fordelt sånn. Sånn du ser, den er rød, gule, grønn, blå og lilla. Og motstanderen skal gjøre akkurat samme. Og de kjemper da linje mot linje. Så hvis jeg legger ned den da, så er det kortet mot det kortet. Og etter at hver grad er fylt opp med 4 kort der, så er spillet over. Og da er det den som har mest tall som har vunnet zonen sin da. Den høyeste kamptall. Men vi sjekker gjennom et vanlig spill, og så går vi gjennom utvidelsekortet etterpå. Så målene i spillet, det har flest av ett symbol på den ene zona. Og som vi ser her nå, så har vi da... Den har 3 blå og 3 grønne. Så da kan motstanderen spille, for eksempel sånn. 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 Da har motstanderen 4. Og selv om denne siden har 2 stykker med 3 i, så er det denne som vinner, for den har 4. Den er mest av en farge. Men hvis det er uavgjort, hvis det hadde vært sånn, da er det 3 av hver farge. 3 mot 3. Da er det likt med antall. Så da sjekker vi fargen. Jo lenger til høyre på kortet, altså den veien, jo sterkere blir kortet. Da ser vi sånn den veien. Vi begynner med spydfolk, de svakeste. Buefolk, det er den litt sterkere, og så har vi sverdfolk som er den sterkere, riddere, og så har vi bannere. De er sterkeste. Så i tilfellet uavgjort, så er det fargen som bestemmer. Og da får du vunnet den kampzonen der, det er 1 poeng. Så da, der ser du, det er 5 zoner, så det kan ikke bli uavgjort, for det vil alltid være en seier her. Det er hovedspillet. Så tilleggsortene, de gjør et annerledes. Som det går til her, det kan du spille utenom. Det legger du da på siden av discardpilen, eller legger du bunnet bomkvartisk. Så har du riktig nok stavfeil, men trekk 3 kort fra dekken inn til hånda. Og så må du kaste 2 kort, og legge de bunnet bunka.
Og da spiller du selvfølgelig et kort ekstra. Så den spiller du utenom. Så det til. Kast et enhetskort fra en annen spiller til et område. Det er kjempestart. Det kan ikke plasseres hvis den lokasjonen er full, selvfølgelig. Det er unntaket med alle kortene her. Hvis lokasjonen er full med fire kort, altså fire enhetskort, så kan du ikke gjøre det med denne zonen. Dette er også... Oi. Jeg holder opp den her. Det kortet her, for eksempel. Spears. Hvis jeg spiller det kortet før zonen er full, så kan ikke spydfolk telle seg en runde der. Det typisk hvis du har en motstander som har tre sånne spydkort, så er det fint å spille den her. For da kan ikke de brukes lenger likevel. Så du setter det ut og spill. Denne. Da kan du ha fem kort på en zone. Det er en fin måte hvis du kan ha noe ekstra, men du ikke klarer å vinne uten det ekstra kortet. Selvfølgelig igjen, spill det før en zone er full hos noen motstandere. Så er det dobbeltkort. De finner du flere av. Her er det dobbelt buefolk. Veldig kjekt da. Og så er det akkurat samme som i sted. Nå er det bender som ikke betyr noe. Nok igjen, det er ikke klart å spille hvis zone er full. Men zone er full. Når en spiller har fire enhetskort foran seg på den zonen. Så kunne vi spilt denne i sted mot de bannerne som var i sted. Men det var litt sent, for motstanderen hadde allerede fire kort her. Men har den ikke det, så er det fint å legge den. Og da kan du legge et femte kort her, for eksempel den. Da har du fem symboler. Det er genialt. Ok, bare å synskyld, så tar vi en runde her med opptelling. Da begynner vi her borte da. Skal vi se, denne spilleren har gjort at det ikke lov til å bruke sværmenn, greit nok. Denne spilleren har forhindret spydmenn og bannere, så da gjelder det kun buefolk og riddere. Ok, riddere, to stykk. Ok, buefolk, tre. Det går vi til andre. Han har buefolk, to, og ingen riddere. Så da har vi seier til denne spilleren. Ok, denne her. Her er det bare lov til å spille tre kort på denne runden her. Og vi har klart til å spille inn da. Så, da ser vi tre sværdfolk og tre buefolk mot tre spydfolk. Så samme om han er sterkere enn den, så har han dobbelt sett med tre. Så da ser han dit. Da vi hit, er det ingen spesialkort. Fire bannerfolk mot fire bannerfolk. Uavgjort. Se på neste farge. Tre riddere mot tre riddere. Uavgjort. Er det noen flere tre av? Ja. Tre sværdfolk. Så, nå tar jeg hele rekken av fyren, tydeligvis. Nå er vi på denne zona, i Kypros. Da har vi fire sværdbuefolk. Det er ikke klart å spille bannere, så de gjelder ikke. Mot fire sværdfolk. Ok, fire mot fire. Sværdfolk er sterkere enn buefolk, så da får denne spilleren seieren. Her er lov til å spille fem kort i denne runden. 1, 2, 3, 4, 5, ja. Så denne her har 2, 3, 4, 5 banner. Mot 1, 2, 3, 4, 5 riddere. Og det er ikke noen flere med femmere, så da har bannere vunnet, siden det er fem og sterkere. Sånn, det er opptellingen. Da har denne spilleren her 3-2. Da har han vunnet. Det er såpass enkelt. Så hvis du spiller med flere spillere, så har du jo andreplass også, og så har du tredjeplasspoeng. Så det begynner med tre som førsteplass da, selvfølgelig. Det er poengene. Tre førsteplass, to poeng til andreplass, og ett poeng til sisteplass. Det kan fordeles opp. Nå er 0 poeng til 4. plass da, hvis det er 4 spillere. Så disse er handy å ha, for å holde rede på oppfellingen. Og så er det selvfølgelig den som har mest poeng har vunnet. Det er en fin opptelling. Ja, det var en utvidelse. Det den utvidelsen her tilbyr da, det er jo for flere spillere. Det er fra 2 til 4. Spiller definitivt bedre med 3 spillere, synes jeg, enn med 2 og 4. 4 tar litt foran 10. 2 er litt for tilfeldig, mens 3 så kan du på en måte legge opp til ting uten at det tar alt for lang tid. Uansett, utvidelsen er, den er litt bedre, den er litt bedre. Du kan gjøre litt mer med hånda di enn bare å legge ned et kort, og legge ned et kort, og legge ned et kort. Du kan påvirke de andre spillere. Du må ikke være tidlig ute med enkelte kortene, for det du kan ikke gjøre det hvis du har maksimalt kort på en av de andre sine spilleres sånn farge. Og utvidelsen gjør også at de navnene der ikke står på russisk, men engelsk, som de egentlig skulle i originalen på. Så hva synes jeg egentlig? Litt skeptisk enda. Det tar litt for lang tid til å være et sånt enkelt kortspill, eller filler, synes jeg. For det står 30-40 minutter på eska, men det tar igjen litt lengre tid enn det. Eller det føles lengre. For det skjer ganske lite per tur. Så
Jeg vil forløpig, hvis du er ute etter noe som kan, hva skal jeg si? Ikke mer det. Ja, det var det. Snakkes.